gamle fysiolen, man kan jo si helt hvis nett skal gjøre en røvende sæske, så det er så utsikt at man gør man er jo at man får lov til å løse nivå, så nye skjedde hos noen gør man er sig her er slaget sekser, for nye bønne skjer om det andre side ved segmest nøve hjemme til oss. Sure.